5, 4, 3, 2, 1, kjør! Fra. 5 høyre, til 5 venstre, til 4 høyre. 4 høyre her. Ja, 5 venstre, nype 3, 100. Til 5 høyre, lang. Til 5 venstre. 5 høyre lang, til 5 venstre. Til 5 høyre over krønn, omgående. 4 venstre lang. 50. 4 høyre. 4 høyre er borte. Til krønn, 50. 4 høyre her borte. Ned i 50. 3 venstre, kort 4 høyre. Bra. Ned 100. Grus, her løs grus. Det 4 venstre og 5 høyre lang. Åpner omgående 2 venstre i veidelen her nede. Bra. Ned 50. Kort 3 høyre over krøn her nede. Omgående 4 venstre, vet du. Det 50. Det går fint. 2 venstre over bru. Opp til 2 høyre. Bra, så. 2 høyre. Ja, over krøn. 50. Opps, opps. 2 høyre, ned 50. Her runde. To venstre lang, opp 50. Oh, dæven, den holdt på til fengen. Opp 50. 3 høyre over krøn, 50. Krøn, 4 høyre, 50. Opp, opp, trang skikane venstre. 30. Det 1 høyre i veidelet, opp 50. Høyre over rist. Det den rista der. Ja, ok. 50. Til 5 venstre, 100. Supert. Der har du farta med deg. Ja. 5 venstre, 100 her. Så har du krøn, 100. Fem høyre ved kuer. 50. Til 5 venstre, lang. 5 venstre lang? Ja. Kort 4 høyre. Til 5 venstre over krøn. Kom igjen. 50. 5 venstre, 100. Til 5 venstre, 100 igjen. Fullt 5 høyre og på krøn, 100. Jævlig bra.